Velkommen til å lytte til en andakt også denne dagen i serien 366 dager om Jesus i Gamle Testamentet. Vi er kommet frem til dag 219 og leser fra Høysangen, kapittel 2 og vers 4. Inn i vinhuset har han ført meg. Hans banner over meg er kjærlighet. Dagens titel er «Merket med kjærlighet». Et av de viktigste bildene som brukes i Bibelen om forholdet mellom Jesus og menigheten, det er den relasjonen som er mellom en brudgom og en brud. Som en brudgom elsker bruden over alt annet og er betatt av henne, sånn elsker Jesus menigheten. Vi som har tatt imot Jesus som vår Herre og Frelser, vi er en del av den flokken som kalles Kristi brud. Og vi har en helt spesiell plass i Jesu hjerte, ettersom han har investert alt han har for at vi skal tilhøre ham. Ja, det koster han faktisk livet. I dag så jobber Jesus kontinuerlig med å klargjøre sin brud til den store bryllupsfesten som en dag skal holdes i himmelen. Dette skriver Paulus om i Efeserne 5. Slik ville han selv føre kirken fram for seg i herlighet, uten den minste flekk eller rynke, hellig og uten feil skulle den være. Siden brudgommen er fullkommen, hellig og ren, så må jo også bruden ha en kledning som samsvarer med hans utseende. Jesus har alt gjort oss rene i sitt blod, men det er viktig at vi fortsetter å leve i hans renhet, sånn at ikke vi tilsmusser den kledningen han har gitt oss. Vi som forkynner Guds ord og er betrodd tjenesten med å lede det folket som kalles Jesu brud, vi har jo et spesielt ansvar for å sørge for at det skjer. Paulus, han tok dette svært alvorlig, og i 2. Korinter 2 så sier han, «For jeg vokter dere med Guds brennende sjalusi. Jeg har forlovet dere med Kristus og bare med ham, for å føre dere fram til ham som en ren jomfru.» Dette er viktig, for det er annonsert en dag i Guds råd, da Jesus skal komme igjen for å hente sin brud og føre henne inn i den himmelske herligheten. Den dagen skal bruden og brudgommen smelte sammen i en evig enhet, sammenføyd av Gud selv. Det Gud sammenføyer, kan ingen skille. Først da vil vi forstå fullt ut hva som menes med å være en kropp. Bildet med brudgommen og bruden, det brukes for at vi skal forstå hvor høyt Jesus elsker oss. Kjærligheten Jesus har til sin brud, det er den høyeste og dypeste og lengste og bredeste kjærligheten som finnes. Og Jesus sa at ingen har større kjærlighet enn den som gir livet sitt for vennene sine. Menneskelig sett er det jo uforståelig at Jesus ville gi livet sitt. Vi fortjente det ikke. Det var så urettferdig som det kunne bli at den eneste uskyldige skulle ta alle de skyldige straff. Men sånn viste Gud hva sann og ekte kjærlighet er. I 1. Johannes 4 står det, «Ja, dette er kjærligheten. Ikke at vi har elsket Gud, men at han har elsket oss og sendt sin sønn til soning for våre synder.» Jesu kjærlighet til bruden er helt spesiell. Den er mye sterkere enn den kjærligheten vi noen ganger er i stand til å gi tilbake til ham. Likevel så fortsetter han å elske oss. Vi faller av og til og gjør ting som sårer han, men da reiser han oss opp igjen. For kjærligheten han har til oss, den er evig og kan derfor aldri ta slutt. Den er så sterk at den aldri går i stykker. Kjærligheten Jesus har, den er tålmodig. Den gjemmer ikke på det onde og gleder seg ikke over urett. Men den utholder alt, tror alt, håper alt og tåler alt. Hvilken fantastisk brudgom vi har. Jesu kjærlighet til oss, den er jo så stor at han lengter etter den dagen da bryllupsfesten skal holdes i himmelen, og han skal ta imot sin pyntede brud. Jeg har hatt mange vigsler i løpet av livet, og det er fantastisk å se
den sitringen som mange av brudgommene er preget av når de sitter på stolen fremme i kirka og venter på at bruden skal komme. Noen er helt på tuppa, de sitter nesten litt sånn fremoverlent på stolen. De gleder seg sånn til å se sin pyntede og elskede brud at noen blir helt utilregnelige. Jesu lengt etter sin brud beskrives også med sånne ord. Han kan nesten ikke vente etter å se bruden til bryllupsdagen. Han er sprekkferdig av stolthet, og han hopper av glede mens han smugtitter mens hun pyntes. Sånn står det i Høysangen 2. Hør, det er min kjæreste. Der kommer han, løpende over fjellene, hoppende over høydene. Min kjæreste ligner en gasell, en ung hjort. Der står han bak muren vår. Han kikker gjennom vinduene, gløtter inn gjennom gitteret. I mellomtiden så har Jesus reist et banner der det står skrevet med store bokstaver, kjærlighet. Jesus, vi priser deg og takker deg for den for oss ubegripelige kjærligheten som du elsker oss med. Takk for de enorme ordene som brukes i Bibelen for at vi skal forstå hvor høyt du faktisk elsker oss. Takk for at du ga livet ditt, og takk for at du gjør alt som står i din makt, også i dag for at vi skal leve det nye livet som du har ført oss inn i. Og må du styrke oss, Jesus, sånn at vi virkelig skal bli den bruden som du ønsker og som du forbereder oss på at vi skal bli. Takk, Jesus, for at du har reist dette banneret over oss, og som vi skal se, og som vi skal få høre denne dagen. Dette banneret av sann kjærlighet. I Jesu navn. Amen.